Det er da du skjønner du har blitt pappa. For en ting er å bli far, sant? Det er stort, men en annen ting er å bli pappa. Kommer et punkt liksom, når ungene dine begynner å kalle det for pappa, sant? Det er et slags vendepunkt. Sant? Så kommer det et punkt der din kone begynner å kalle det for pappa. Det er et annet pusseslags vendepunkt. Jeg har begynt å lage sånne pappalyder. Altså. Etter middag sitter jeg også sånn. Det var god. Lyder når jeg setter meg ned. Nå reiser meg opp. Små lyder for å fylle hverdagen. Min far hadde alle disse lydene. Men i tillegg så var han en plystrer, så han plystret på det sent og tidlig. Noen ganger så sang han, og så bammet han. Noen ganger så hadde han det jeg kaller den tredelte visefremførelsen. Den består av synging, bamming og plystring. Den kunne være noe sånn som 10 000 røde roser. Bum, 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 bum. Bitter blue, life is hard for me and you. Ba-ba-bam, bam, ba-bam. Men du vet, huset der som jeg vokste opp, sånn, det har mistet mange lyder. Sånn. For pappa min han døde akkurat når jeg skrev denne forestillingen her. Sånn. Jeg hadde ikke tenkt på det. Det var utrolig mange lyder som er vekke. Sånn. Alle de lydene jeg snakket om her i sted. Sånn. Hjemme hos oss hadde vi en sånn hylle, og på der stod en sånn skipsklokke. Den stod alltid litt sånn på skeive, sånn at hammeren liksom lå inntil siden på klokken. Altså. Og når hele resten av familien forbi, så var det ikke noe problem. Så, men når pappa kom, så var han såpass tung i steg at for hvert skritt som han tok, så klirret det den klokken. Så. Men der klirringen er ikke der lenger. Nei. Huset vårt mistet mange lyder enn det mistet pappa min. Jeg hadde ikke tenkt på det heller, men ordet mistet. Det synes jeg er så bra for å beskrive at noen er død. Så. For jeg hadde jo han akkurat. Ja. Vet ikke hvor han er. Vet ikke hvor jeg skal lete. Og det er ikke sånn, du tenker på det hele tiden, men plutselig kommer du på det sånn. Å ja, pappa, nei, han har mistet. For da har jeg lyst til å tro at han er et sted, sant? Jeg har lyst til å tro at han er i himmel, sant? Jeg tror ikke på himmel, sant? Så der er du den igjen. Så har jeg lyst til å tro på reinkarnasjon, sant? Kanskje han er gjenfødt som noe annet, sant? Min far var jo gartner, sant? Kanskje han har blitt en blomst. Står et sted ute i skauen for seg selv, som en stemor. Hvis du bør helt ned til høyre, bitter blue, bitter.